Venstresiden ønsker for mye likhet og for lite frihet, mens høyresiden ønsker for mye frihet og for lite likhet. Jeg ønsker frihet for de mange, et krav som betyr at utgangsbetingelsene ikke bør være for ulike. Men altså, ingen av fløysynsmotene løser det innebygde konfliktspørsmålet. Det trengs en avveining mellom det individuelle og det kollektive, som ivaretar både likhetsaspektene og frihetsaspektene.